Evelyn Carlsen og Knut Høivik hos Filmgalleriet Haugesund er fullt opptatt om dagen. Det kommer stadig nye filmer inn i butikken som skal sorteres og settes ut i hyllene. I tillegg er det snart release på Menn som hater kvinner, og i den forbindelse blir det en stor kampanje til 99 kroner per film. Menn som hater kvinner til 99 kroner hos Mix, det liker ikke du, Knut Høivik. Ja, fortjenesten blir jo ikke så bra da, men det er jo snakk om bare en 3 dager, så for å markedsføre filmen så er det jo genialt. Du tar selv et skikkelig trykk, om du skal bruke det som avisannonser, eller kinoreklame, eller bussreklame, så bruker de heller pengene på å senke prisen, så gir en bra effekt i forhold til marginalt kjøp, og så alle de andre også kjører på samme pris. Så da får vi jo inntrykk at faghandelen er jo ikke så dyr og så, som mange tror. Man kan også kjøre og matche de store kjedene med gode kampanjer. Mixen har gjort det her noen få ganger tidligere. Ja. Har det hatt en effekt? Det har hatt en effekt, så det er jo de filmer man har så like på topp. Salgslistene våre, det er jo Max Manus, det er vel dem vi har solgt desidert mest av i år. Og Slumdogs Millionær også har jo gått veldig bra. Så det har jo en effekt at det som kan skje, det er jo at kunden kjøper filmen i stedet for å leie den. Det koster 49 å leie den, og 99 å kjøpe den. Men alle disse kampanjene kunne vært i 3 dager da? Ja, nå blir denne Menn som hater kvinner i 3 dager, mens de andre har vært i 5 dager. Så denne blir litt kortere enn de to foregående. Men på generelt basis så vet jeg at du er kritisk til en så lav pris på DVD. Ja, det har vi får jo gode produkter som vi kan tjene penger på, og folk har jo kjøpt uansett. Så hvorfor ikke legge oss på 159, 190, for folk hadde jo kjøpt de. Men så lenge vi skal være med og krige mot de store elkjøp og OBS og ekspert og de, så er det jo greit at vi viser litt igjen med også, at vi kan være med på den krigen. 159 er den vanlige prisen. Og den fungerer bra. Men det varer jo, det er jo månedens kjøpet, vi kaller det, så når den måneden er slutt, så priser vi det opp igjen til 199. Så det er jo en kampanje det også, for å si det sånn.